Risorens lokale nyheter. Det er riktig, og jeg har lyst til å begynne i Rikskringkastningen, NRK, som egentlig, det er vel NRK Sørlandet dette. Det er ingen tvil om at det er Sørlandet, for det er en rolig gjeng der nede. De aser seg ikke unødvendig opp. Nei. Dette er overskriften «Fikk bil inn i stua». Og uttalelsen fra dette ekteparet som våkna med en bil i stua er bare, kort og godt, «Det var litt av en opplevelse». For det er jo som regel sjokk og panikk og vantro og veldig mye, uansett hvor det i landet. Men når kommer, ja. Der skal det være, what? Ja, er det her er mer sånn, de registrerte at det var en bil i stua, og det pleier det ikke være. Nei, den var i veien når jeg skulle på toalettet. Ja. Vi fortsetter i Ringerikets Blad, som kan melde om en, jeg vil påstå, en ganske ok lokal nyhet. Lokal kvinne ble nesten millionær. Hadde kjøpt kupongen på tippekiosk i Hønengata. Det er jo... Hva betyr nesten millionær? Det betyr at hun ikke vant noen ting, eller betyr at hun nesten vant en million? Hønefondskvinnen ble trukket ut som kveldens ekstra kandidat, ifølge Norsk Tipping. Mm-hmm. Hønefondskvinnen var sikret en inngangspremie på 362.125 kroner. Ja. På premiestigen ventet imidlertid flere høyere premiebeløp og en topppremie på 2 millioner kroner. Oi. Det ble ikke sånn. Den siste trukne tallet falt på plass på kvinnens spillebrett og endte dermed på en premie på 905.310. Ja, det var ikke, for det jo 100 000 unna nesten nå. Ja. Det ikke sånn 998 000, det jeg trodde det var da, nesten millionær. Men det er nesten som du kunne sagt vant over en halv million. Ja, jeg ville nok irritert vant for lite. Ja, når du først vinner i lotto. Ja. Da mener jeg, altså vinner du toppremien i lotto, skjønner, ikke 50 kroner som det jeg vinner de gangene jeg spiller lotto, maks. Det eneste hun skal tenke på nå er rett og slett, ja da, det er ordentlig med 900 000 og noe, ja. Men 2 millioner hadde vært bedre. Så jeg er bitter for at jeg ikke klarte å få inn det siste. Jeg liker at hun har kjøpt kupongen sin på Randi Sørlis tobakk og frukt. Ja. For det første at ikke det heter frukt og tobakk, som det heter alle andre steder i verden, men at det fortsatt er tobakk og frukt, og at den kombon fortsatt finnes. Ja. Det er deilig. Sigg og epler. Ja. Det er jo... Det synes jeg er flott. Liten notis her fra Sør-Øst politidistrikt, som kan melde om en mann i 120-årene gikk til angrep på vekter etter å ha blitt kastet ut fra utested. Ingen personskade. Han ble bortvist fra sentrum av patruljen og vil bli anmeldt. Og det må sies, det er en original nyhet. 120 år, og fortsatt den stammen han er røddig. Ja, det synes jeg er røddig, altså. Ja. Det er helt umiddelig å si hva det skulle være, altså. 120, hvis det er feil. 12 nei. Kan det jo ikke være. Nei, er det 20 da? 20 årene? 20, nei, det må være 120 årene. Ja. Det synes jeg er helt fint. Du klarer ikke engang å si hvor gammel han i 120 årene. Han var i hvert fall over 120 år. Og du vet at hvis du er så gammel, da har du jubileum hvert år. Det har du. Ja. Vi fortsetter vår internasjonale ferd med emisjonen i lokale nyhetene. Vi skal nok en gang til Sverige, som har en ganske flott, flott notis. Mhm. Dette er da et leserinnlegg. Det er godt å være bra i svensk. Ja, det er det. Du som følgde med hem i fredags, ja. Tok ikke bare min oskuld, utan even tvättstygenyckeln. Varför? Onödigt. Det här förhållandet saknar kommunikation. Alltså vaskekällernyckeln? Ja. Det, jeg er helt enig med innsender. Ja, en ting er at du tar uskylden, men det var da ikke nødvendig å ta med vaskekjellernøkkeren. Jeg ser irritasjonen her. Skal vi si avslutningsvis at vi tar med en ganske grei sak fra Amta, Røyken og Hurum. Ja. Amta. Her får bilistene en siste hilsen før de kjører inn i Oslofjordtunnelen. Dette svarer veivesenet. Så er det da et bilde, og så er det malt på en stein. Ja. Hvor det står Jesus, er det Jesus, for er livet, står det. Ja, oi. Denne uken dukket opp en stein med tydelig budskap like for innkjøringen til Oslofjordtunnelen. Nå er spørsmålet hvor lenge steinen får lov til å stå. Det er spørsmålet, ja. Har du kjørt gjennom Oslofjordtunnelen i retning i Hurum denne uken, så kan det hende du har fått med deg stein og budskapet som er malt på. For like etter rundkjøringen på Måna i Frogner, er det noen som har satt opp en stein.
med malt bakgrunn. På steinen det også malt teksten «Jesus livet». Hvem som har plassert steinen der, og hvorfor forløpet et lite mysterium? Byggleder I Statens Vegvesen, drift over Rikold Øst, Kai Gunnarsen, har fått tilsendt bildene. I en e-post til avisen svarer han med en munter undertone, du, at det ikke Statens Vegvesen som har satt opp denne steinen. Nei. Så det ikke et offisielt skilt, rett og slett. Nei, okay. Det synes også, egentlig. Ja, for det håndmart, dette her. Ja, det veldig håndmart, og det veldig sjelden det gjøres på stein i Vegvesenet. Det en ganske lang sak, så jeg skal ikke lese hele, men kan da ta sterke krefter. Byggelederen sier at når veistrekningen ble bygget, så ble det også lagt vekt på utfordringen av bruer ved bruk av stein. Det en avsporing I samtalen her, egentlig. Hva legger du I sterke krefter? Da tenker jeg på at denne nok blir fjernet av oss, eller entreprenøren som drifter for oss. Uansett ønsker vi trafikanten over en riktig god helg, og ikke minst må alle kjøre forsiktig. Så det også kjent sitat, står det. RHA har også tatt en prat med kirkesjef I Asker. Det klart det. John Grimsby, som sier han ikke vil blande seg opp I om steinen bør få stå. Om steinen kan stå eller ikke, det må veivesene ikke finne ut av. Teksten «Jesus livet» nok en kort versjon av Johannes evangeliet kapittel 14, vers 6, hvor Jesus sier «Jeg veien, sannheten og livet». Kanskje kunne de like gjerne valgt å skrive «Jesus veien». Det hadde også vært litt humoristisk langs en europavei. Ja, det hadde vært gøy. Det hadde vært gøy. Det hadde vært gøy. Da hadde det vært gøy, så det ikke perfekt utført. Kritikk der, altså. Beinhard kritikk fra kirkesjefen. Ja, det var det. Og det var det, for det var det lokalen.